Ha det. Ha det, takk til deg. Ha det, Oskar. Ha det, takk til deg. Så sykt klar. Det kommer til å bli legendarisk, herregud. Nei, slutt nå. Du kan ikke vi bare ta det? Menneskeheten har kommet så langt på så mange områder, men fortsatt, smørfingre. Jeg hater smørfingre. Det er helt umulig å lage mat med smørfingre. Det er et større problem enn det folk tror. Looking for pleasure, I'm the man. Yes, I'm the man. Looking good. Fikk mine her om dagen, jeg. Wow. Snakk om nederlag, da. Fikk i hvert fall ikke totalt sammenbrudd, da. Skulle sett deg selv, du skreik til Gud. Nei, du skulle sett deg selv, du skreik til Gud. Det var du faen meg kødd. Det var hallo. Du skulle sett deg selv. Det. Du skreik. Det døde i